Her kommer noen tips og poenger som er verdt å merke seg når det gjelder å løse ligninger. Og vi skal se på ligninger i en variabel, x, og da vil en ligning være en sammenheng mellom to uttrykk i x. Og de to uttrykkene er da satt lik hverandre. Så likhetstegnet, det er veldig, veldig viktig i matematikken. Så for eksempel så kan vi ha lineære ligninger, sånn som minus 2x pluss 3 er lik 4 minus x. De forskjellige typene ligninger, de får navn etter hva slags uttrykk x-ene er bakt inn i. Her ser vi at x er ganga med minus 2, altså da en skalar, og så plusser vi også på en konstant eller skalar, og tilsvarende på andre siden. Så begge disse uttrykkene er lineære uttrykk i x, og vi får da en lineær ligning. Og så sier altså ligningen at disse to uttrykkene skal være like hverandre. Og hvilke x er det som da oppfyller den strenge likheten? Og for å løse ligninger, så skal vi altså finne x. Det betyr at vi må gjøre en del operasjoner for da å kunne stå igjen med x er lik til slutt. Da er vi ferdig med å løse dette problemet. Så hvordan kommer vi fram til at x er lik? Jo, vi må samle kanskje i dette tilfellet x-ene på den ene siden og konstantleddene på den andre siden. Så for å få den x-en over dit, så kan vi plusse på x på hver side, fordi da beholder vi likhetstegnet. Så alle operasjoner vi gjør må gjøres sånn at dette likhetstegnet beholdes. Og da får vi ikke noe x lenger på denne siden, for nå har vi lagt den til på den andre siden i stedet. Disse to ligningene er fortsatt like. De er oppfylt for samme x. Da kan vi trekke sammen de to x-ene og få minus x pluss 3 lik 4. Og så vil vi altså ha x alene. Det betyr at da må vi trekke fra 3 på den siden, og da må vi gjøre det samme på den andre siden. For å bevare likheten. Da får vi at minus x er lik 1. Og da for å stå igjen med x alene til slutt, så må vi da skifte fortegn, eller dele på minus 1. Og da får vi at x er lik minus 1. Så x er faktisk, x lik minus 1 er det eneste tallet i verden som passer inn, og som da oppfyller akkurat denne likheten. Den gjør at minus 2 ganger minus 1 pluss 3, det blir 2 pluss 3 er 5, og 4 minus minus 1 er også 5. Så da har vi løst den ligningen. Så kan vi ha for eksempel rasjonale ligninger. Sånn som 3 delt på x minus 1, lik 6 delt på x. Nå har vi da fått et nytt navn på ligningen, fordi nå har vi fått uttrykk for x ned i en nevner. Og rasjonale uttrykk, det er altså brøker. Så da, hvis vi har noen x'er ned i nevneren, så får vi da plutselig en rasjonal ligning. Vi skal nå da løse den ligningen, finne de x'ene som passer inn, og som da gjør at den likheten er oppfylt. Siden vi nå har gått over til brøker, så er det da alltid en ting vi må passe på, og det er at nevneren må være forskjellig fra null. Så at her, for å regne videre nå, så må vi anta at x er forskjellig fra 1, fordi da er den nevneren forskjellig fra 0, og at x er forskjellig fra 0, for da er den nevneren forskjellig fra 0. Og hvis vi gjør det, regner med alle tallene forskjellig fra 1 og 0, så kan vi fortsette å regne. Så da må vi prøve akkurat samme tankegang som her borte. Vi skal ende opp med x lik et eller annet. Så vi må bare manipulere litt på uttrykket. Så vi begynner med å gange opp med x på hver side, fordi da får vi kvitte oss med den nevneren. Så hvis vi ganger opp med x på begge sider, så har vi kvittet oss med den x'en.
Da har den dukket opp der i stedet. Så det betyr altså at vi har 3x delt på x minus 1, lik 6. Og så vil vi også kvitte oss med den andre nevneren, så da ganger vi med x minus 1 på begge sider. Og så ganger vi ut. Og så ser vi at vi da plutselig står igjen med en lineær ligning. Og det skjer veldig ofte i ligningsløsning, at vi starter med en type ligning, og så underveis så blir den omformet til en kanskje til og med kjent ligning som vi har regnet ut før. Så nå flytter vi over x-ene. Vi trekker fra 6x på begge sider. Det gir 3x minus 6x, det blir minus 3x, er lik minus 6. Og så deler vi på minus 3 for å få x er lik, og i dette tilfellet, så blir det da 2. Og igjen, tallet 2 er det eneste tallet i verden, som er sånn at 3 delt på x minus 1 er lik 6 delt på x. Vi har flere typer ligninger. Vi har eksponensial og logaritmeligninger. Det betyr at variabelen vår er bakt inn i et eksponensialuttrykk, eller da et logaritmeuttrykk. For eksempel 4 ln x minus 2 er lik uttrykket 0. Så uttrykket 4 ganger ln x minus 2 skal altså være lik 0. Hvilke x er det som gjør det? Igjen, som for ligningsløsning så må vi altså få x alene. Så nå er jo x bakt inn i et ln-uttrykk, og det er ganget med 4, og vi har trukket fra 2. Så for å få x alene, så kan vi jo begynne med å flytte 2-tallet over. Og det betyr at vi plusser på 2 på begge sider av likhetstegnet. Det må alltid bevares, sånn at for hvert skritt nedover, så er det på en måte samme ligning vi har oppfylt. Og så blir vi kvitt 4-tallet ved å dele på 4 på begge sider. Og da får vi 2 delt på 4, som er en halv. Og da er vi nesten ferdig, men ln til x er jo da fortsatt ikke x enda. Så for å få x alene, så er det da nå at vi må ta e opphøyd i på begge sider. Det er da et triks for å få vekk ln og stå igjen med bare x. Fordi nå vet vi at e opphøyd i ln til x, det er x. Og dermed så står det altså at e x er lik tallet e opphøyd i en halv, som for øvrig er roten av e. Legg da også merke til at denne ligningen, den gjelder kun for positive x. Fordi ln til x er bare definert når x er positiv. Så her var x bakt inn i et logaritmeuttrykk, og så kan vi for eksempel også ha irrasjonale ligninger. Og da er x bakt inn i et rotuttrykk. For eksempel så kan vi ta og se på ligningen roten av x lik 6 minus x. Og da skal vi igjen finne x. Hvilke x er det som er sånn at når vi tar roten av x, så får vi 6 minus x? Da skal vi igjen få x alene. Mens nå i de andre ligningene så har vi altså flyttet alt som har med x over på venstre side. Det gjør vi ikke for irrasjonale ligninger, fordi da skal trikset være å først bli kvitt rottegnet. Og da lar vi alle rotuttrykk, hvis vi hadde hatt flere rotuttrykk, så hadde vi samlet alle rotuttrykkene på venstre side. Og det er allerede gjort. Så det vi gjør i slike ligninger da, det er at vi kvadrerer. Fordi da blir vi kvitt rottegnet, fordi roten av x i a-en, det er x. Og så må vi gange ut den parentesen, og det gjør vi med å bruke andre kvadratsetning. Da får vi 2 ganger 6 ganger x, som det andre leddet, og pluss x i a. Og så kan vi flytte over.
Hvis vi tenker oss at vi flytter over x-en hit, så får vi minus 13x. Og så bare snur vi alt rundt, sånn at vi får alt på venstre siden. Så står vi igjen med den kvadratiske ligningen, fordi nå har x et kvadratledd her. X i annen minus 13x pluss 36 lik 0. Og det kan vi løse ved ABC-formelen. Så da får vi x lik minus b, som blir da pluss 13, pluss minus roten av b i annen. Da prøver vi å ta det i hodet, eller så kan man bruke kalkulator. 13 i annen er 169, minus 4 ganger 1 ganger 36. 4 ganger 36 er 144. Roten av det, delt på 2 ganger 1. 169 minus 144, det er et pent kvadrattall, nemlig 25. Så roten av 25 er 5. Så her står det 13 pluss minus 5. Som da gir 13 pluss 5 er 18 delt på 2, det er 9. Og 13 minus 5 er 8 delt på 2, som gir 4. Og så er det at for irrasjonale ligninger så setter vi da ikke to streker under svarene enda. Fordi i denne overgangen her, når vi kvadrerer for å bli kvitt rottegnet, så kan det hende at vi får inn noen falske løsninger. Dermed må vi sette prøve på svaret. Det betyr at vi må sette inn for å sjekke om disse faktisk passer inn i ligningen. Roten av 9 lik 6 minus 9 gir at 3 skal være lik minus 3. Og det er det ikke. Det betyr at 9 er ingen løsning. Den har altså kommet inn som en ekstra løsning i den overgangen her. 4 da. Hvis vi setter inn 4, så får vi roten av 4 lik 6 minus 4. Det gir 2 lik 2. Og det stemmer. Så 4 er en løsning. Og x lik 4 er da den eneste løsningen som oppfyller denne likheten. Det gjør at uttrykket roten av x er lik uttrykket 6 minus x. Så det er litt om løsning av ligninger, som da er en sammenheng mellom to uttrykk i x. Men vi kan også sammenligne to uttrykk i x. Og da har vi altså ulikheter, og vi har symbolene mindre eller lik, større eller lik, mindre enn og større enn, som vi da bruker i stedet for en likhet. Og når vi da skal regne med ulikheter, så er det litt flere ting å passe på. Da må vi blant annet huske, tommelfingerregel, at når vi multipliserer eller ganger med et negativt tall, og disse her er da vi skal løse ulikheter, så må vi snu ulikheten. Så den blir bytta til den, og de der blir også bytta om. Når vi multipliserer eller deler med et negativt tall. Og vi må også passe litt ekstra på når vi tar denne type operasjoner, at vi tar et tall opphøyd i på hver side. Akkurat for e så går det fint, da beholder vi ulikheten. Men for noen andre grunntall så må vi passe litt ekstra på. Og så er det da for irrasjonale ulikheter og rasjonale ulikheter, så må vi, når vi skal løse ulikheter, bruke fortegnsskjema. Så det var litt tips om ligninger og ulikheter.